Jo, jeg er frivillig fordi at jeg syns at det gir meg mye å bli kjent med nye folk. Og hvis jeg kan bidra med noe som kan berike livet til noen andre, så beriker det òg meg. Og jeg føler at både med å være bestemor gjennom Røde Kors og med å ha ansvar for leksehjelp, så syns jeg det at jeg faktisk får energi av det. Og det gir meg mye glede. Og all den tid at jeg føler at jeg har litt tid, så er det noe som jeg velger å prioritere.